Hallo! I dag så ønskebrøden i Stavanger. Vi skal til Kvernevik barneskole. For Katrine har vært så kul at hun har sendt et ønske til oss. Og spurt om ikke alle barna kan få gratis is. Og gjett hva jeg har bilen full av, da. Er det noen som vil ha gratis iskrem? Hvordan er det å få is i stedet for å være inne i klasserommet? Mye kjekkere. Har du fått opp papiret enda? Nei. Du sparer isen din til alle de andre er ferdige? Kanskje. Hvor får vi egentlig denne isen? For P4 er 25 år i år, og så er det noen som har ønsket at dere skal få is i skolegården. Så da lå vi hit og serverte dere is. Var det kult, eller? Ja! Takk for is!